Bjørn Jonsen til stemmen til seier, er det vi? Ja, vi er bestemt. Og jeg skylder også å gjøre oppmerksom på, Erling, i det Jørn får bekreftelsen at denne polaken har vunnet sine 12 siste kampe på knockout, og det skjønner vi. Ja, han var i hvert fall uredd og litt mer bestemt enn det jeg ønsket meg. Ja, Jørn, jeg sitter her og smiler over hele ansiktet, for dette synes jeg var en imponerende kamp. Ja, jeg fornøyd. Jeg fikk det bra til, og det er den sesongen her har det gått bedre og bedre. Liksom. Jeg klarer å bruke innsida hodet litt mer og tenke litt, og da, i stedet for å slå for å stoppe, så prøver jeg å bokse litt, og det gjør meg bra i hvert fall. Ja, men du gjorde både meg og Erling Eng rimelig nervøs i de to første rundene, for da gikk du litt mer på hans premisser og slåss litt. Ja, det er litt av det. Enda så klarer jeg ikke å holde meg til det jeg kan best å bokse. Jeg har lyst til å vise at jeg er litt sterk og lyst til å vise litt styrke og gi hjem på hans premisser for at han skal få der da. Men hvis jeg bruker huet mer, så bokser jeg på mine premisser og vinner da.